Så et derivasjonseksempel som har blitt forespurt, er den deriverte av funksjonen 1 over x. Og hvordan kan vi derivere den funksjonen her ved hjelp av de regnereglene vi allerede har lært? Det vi kan gjøre er å prøve å skrive om den funksjonen her som en potens. Og vi kan bruke potensregelen som forteller oss at a opphøyd i minus b kan skrives som 1 over a opphøyd i b. Og det kan vi bruke her, fordi hvis vi ser på 1 over a opphøyd i b som 1 over x opphøyd i første, så kan vi da skrive det om den veien, sånn at vi får x opphøyd i minus første. Så her kan vi faktisk skrive om funksjonen til x i minus første. Og da kan vi bruke potensregelen som forteller oss at dersom f av x er lik x opphøyd i nt, så vil den deriverte av den funksjonen være n ganger x opphøyd i n minus 1. Og n i det tilfellet her, eller jeg bør heller si n i det tilfellet her, det er minus 1. Så vi får f derivert av x til å bli minus 1 ganger x opphøyd i minus 1 minus 1. Så det blir minus 1 ganger x i minus andre, som vi kan skrive som minus x i minus andre. Og så kan vi jo bruke den potensregelen her igjen til å gå den veien fra x i minus andre til, så det minustegnet her, det bare forblir. Og x i minus andre kan vi skrive da som 1 over x i andre. Og her har vi svaret. Så den deriverte av 1 over x, det er minus 1 over x i andre. Og hvis du tar utfordringa, så vil jeg anbefale å prøve å derivere den funksjonen her ved hjelp av akkurat de samme reglene som vi har brukt for å derivere den funksjonen her. Og så ser du om som du finner et mønster dersom du deriverer den funksjonen her, og så deriverer det resultatet, som du finner et mønster. Ok?